Litt repetisjon før vi går videre. Vi lærte sist om parametre. Ukjente parametre som karakteriserer en populasjon, en sannsynlighetsfordeling for en tilfeldig variant. De er som regel ukjent for oss i all mye praktisk sammenheng, så vi må komme med anslag på parametrene basert på et tilfeldig utvalg som vi observerer fra populasjonen. Det tilfeldige utvalget går inn i en estimator, altså de observasjonene vi har, går inn i en matematisk formel som gir som output et estimat på den ukjente parameteren. Estimatoren er en, i seg selv en tilfeldig variabel, fordi det vi dytter inn er tilfeldig, og derfor kommer også det som kommer ut er tilfeldig. Det varierer fra et utvalg til et annet, hvilket estimat vi får. For å markere en estimator for en parameter, så bruker vi denne hatt-notasjonen. Så en estimator for my er my hatt. Så hver gang du ser en hatt, så har vi en estimator. Noen ønska egenskaper for estimatorer som vi har i Stat 100, det er at den skal være forventningsrett. Det betyr at når vi bruker den estimatoren i det lange løp, så vil vi treffe blink, som vi så sist. I hvert enkelt tilfelle så treffer vi ikke den sanne my, men i gjennomsnitt så treffer vi blink på my. Av og til underestimerer vi, som det heter, for liten verdi. Andre ganger så overestimerer vi for stor verdi. Og i tillegg til at vi bommer, så kan en estimator ha ulik varians. En forventningsrett estimator kan ha stor varians. Det betyr at vi bommer veldig mye hver gang, men i gjennomsnitt så likevel så treffer vi mye. En bedre estimator er forventningsrett og har liten varians. Så vi bommer lite hver gang. Vi ønsker estimator med minst mulig varians, og dermed også minst mulig standardvik, selvfølgelig. Og vi ønsker også estimatorer som blir bedre og bedre jo større utvalg vi gjør. At variansen til estimatoren går mot null når n øker, antall observasjoner n. Vi snakket om estimator for my, punktestimat for my. Der så vi at for å estimere utvalgspopulasjon, eller populasjonsgjennomsnittet my, så er det naturlig å bruke utvalgsgjennomsnittet, x-strek. Og det er den beste estimator for my som finnes. Den har minst varians, og vi ser at den har den ønska egenskapene. Den er forventningsrett, og den har en varians som går mot null når n øker. Så det er en god estimator. Populasjonsstandardviket, der velger vi å estimere variansen, populasjonsvariansen, sigma i andre, med utvalgsvariansen. Og så får vi et estimat på populasjonsstandardviket ved å ta kvadratrota av den. Vi argumenterte litt for sist at vi må dele på n minus 1, når vi skal regne ut et estimat for sigma i andre, utvalgsvariansen, da deler vi på n minus 1. En av hovedgrunnene til at vi gjør det, er at vi får da et forventningsrett estimat for sigma i andre, populasjonsvariansen. Dessverre så blir ikke det kvadratrota av s i andre, altså s, et forventningsrett estimat for sigma, mens sigma i andre kan vi få en forventningsrett estimat for. Det er på grunn av at kvadratrota er en ikke-linjær funksjon, og det finnes noen resultatstatistikk som viser at vi har ikke noen forventningsrett estimat for sigma, men vi kan få det for sigma i andre, altså variansen. Da velger vi å gjøre det.
Variansen til S I andre går også mot null når N øker. Så når vi har få opsjoner, så er det vanskelig å estimere variansen. Har vi mange, så blir det lettere. Bedre og bedre. Så var det P I binomisk fordeling, som var den siste punktestimatoren vi hadde sist, der vi ser på den relative frekvensen. Antall hendelser delt på N. Den også forventningsrett, og den har en varians som vi ser her, som går mot null når N øker. Så den oppfyller også de krav som vi har til estimatorer I Stat100. Når jeg sier Stat100 nå, så betyr det at I andre statistikkfag og I andre statistikkområder, så kan det være andre krav som brukes til hva som en for god forventning, eller for god estimator. Men her det vanligste.